Nei, altså vi tapper 4-1 mot i dag var Sandra Bønnes. Spesielt i andre gang da, og føler jeg at vi vi får ikke tid i spillet vårt, det er vi gode på. De får bra trykk på oss, står høyt, vinner baller. Og så blir vi jo straffet på tre dødballer der. Så i dag var ikke det mye som stemte for oss. Så vi må bare restituere godt nå, og så gjøre oss klart til kamp på mandag. Nei, altså vi har jo mål om å holde oss, men da må vi steppe opp litt mer enn det vi gjorde i dag. I dag blir vi unge gutter mot menn i de avgjørende situasjonene. Så vi må bli bedre i begge boksene, og så kommer vi nok til å plukke en del poeng. Det gjør vi. Nei, altså, det er jo en fordel for oss nå. Nå har vi hatt en dårlig prestasjon, og vi har muligheten til å revansjere oss allerede på mandag. Så da må vi se på oss en god mulighet til å komme oss tilbake på sporet. Vi må begynne å ta poeng, og det er mange gode lag vi møter nå i de første kampene. Så ja, vi håper vi kan begynne med 3 poeng på mandag. Takk for det.